Jeg drømte i natt. Om hva? Politiet var etter meg. Mens han løp i snøen, så jeg en esel. Helt plutselig så stakk hodet ut av rumpa til eselen. Og ropte, her er jeg, her er jeg. Kom og ta den. Det er jo litt tegn. Tegn på hva? At vi stykker skytter, og vi må aldri ut derifra. Kanskje en kavir. Kjæle. Kjære hodet. Kjapp, kjapp. Åh, shit. Du er fyrt 18 år. Happy day! Jeg vil ikke hjem. De sender oss ut av landet. Har dere en plan? Vi tenker. Bak det fjellet der er det et fjell. Det er ingenting ute der for dere. Ingen har klart det før, men Hamid var veiviser. Han får oss ut herfra. Birgit sier at du liker poesi. Ja, jeg liker ord. Dere trenger en leder. Jeg er leder. Prøv å leke med oss. Du må løye med henne. Vær streng mot henne. Hvordan gjør jeg det? Stå her og fryse, eller vil dere bli med inn og få varm lunsj i kantina mens den der er? Din favoritt, bacalhau. Jeg hatt fisk, men du liker potet og rød gelé.